Halla, folkens! Vel, jeg skulle si bare at vi har en ny Kickers-pakke, og i dag så er det Neymarito! Så denne karen, jeg tror det er få personer som hater denne karen, for han er en... et eller annet. Nei, han er en driblefant, han er god med ballen i beina, prøver å komme på noe annet smart å si. Men ja, han er en leken spiller, det kan vi alle konkludere med. Utenom dere madristas der. Han er god, bare innse det. Om han beveger på seg nå i sommer er jeg svært i tvil om, men jeg tror han blir værende i Barcelona. Hvis ikke så er han en dum grønnsak. Så minner han kommer til Arsenal, da er vi dritsmart. Da er hun glupeste karen på hele planeten, kompis. Men skal ikke bare åpne denne lurifaksen og se hva som lurer seg inn i her da? Altså, Kickers, en liten sånn der hilsen fra meg til dere. Jeg krever en Mertesaker-pakke. Mertesaker fortjener litt recognition i verden. Verdens beste midtstopper. Ja, han er ikke det, men han er jækla god for det. Ok, i dag så kan vi starte med denne, den lå forrest, og det er da Neymarito. Det er da en bok via til han ene og alene. Stemmer det, han heter Junior? Jeg synes det er så teit å hette Junior, liksom ha din egen identitet. Mitt navn er Neymar Junior, bare sånn for å bekrefte at jeg er barnet til som heter Neymar. Makes no sense! Ok, da har vi litt fakta. Han har... hæ? Den klubben der har jeg aldri sett før. Det heter Portugosa Santista. Der hadde han jo ikke noe mål da, så da var han... dritt i unge alder, rett og slett. Da er det fremdeles håp for meg, da. Her har dere da masse info om godgutten fra Brasil. Ja, så stemmer det. Det var i VM når han fikk det der kneet til Suniga i ryggen. Vet du hva? Jeg trodde han filmet, og det gjorde du også. Du kan ikke si noe annet enn at du trodde det var filming. Det så skikkelig ut som filming. Og jeg står fremdeles ved det i dag. Hvorfor filmer du hele tiden, Neymar? Hvorfor? En ting er sikkert og visst. Han har alltid kjappe sveiser. Det skal bare bankes i bordet. Riv ned alt, ja, det er bra, Randulle. Neste ting, i gullgruva av en ting. Åh, det her er en massiv plakat. Jeg elsker massive plakater. Og jeg klarte å prestere og skru på Xbox min nå, ja. Ned med deg, legg deg. Ok, det her kan jo bli interessant. Oi, den her er enda større enn de tidligere. Den her er jo helt enorm. Ok, den her er ganske mye større enn Ronaldo-greia. Den her er faktisk 2, 4, 7 meter, faktisk. Så hvis du ønsker en 7 meter lang plakat, sjekk ut Kickers, linken i beskrivelsen. Vi lager en gnoma ned. Neymar, sånn. Der har vi Neymar. Nederst er det også litt info om den. Og den her kan du henge opp på taket, egentlig. Bare sånn for å signalisere at du er verdens største Neymar-fan. Så er det bare det å pakke sammen den luringen her igjen. Det er ved måls ende, men se... Øy! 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 Jeg tror jeg aldri har brukt så lang tid på å pakke sammen en plakat, men ja, den var svær i hvert fall, Kickers. Og så kan vi dra opp... Øy, det er Les Magasino. Veldig bra spansk. Jeg er ferdig med spansk for alltid, så ignorerer jeg grammatikken min. Åh, shit, stemmer! Øy, det er tegnekonkurranse! Øy, jeg skal tegne Neymar. Og så Douglas Costa bakpå. Er ikke det litt random? Samme type spillere da, 5 stjerner på FIFA. Altså, Mertesaker inkludert. Og nå er det jo også Neymar-tegneserien, som er ganske vesentlig, i og med at det er Neymar-blad også. Så, sjekk ut resten av bladet hvis dere abonnerer på Kickers nå. Men, la oss blå opp på tegneskolen. Ok, der har vi den, der har vi den. Tingen nå er at jeg skal tegne det her på Paint. Ok, dere skal ikke få lov til å se det her. Nå skal jeg bare jobbe som en gud. Ok, jeg må fargelegge den her, hvis ikke så ser den helt forferdelig ut. Ok, er dere klare, folkens? Dette er da originalbildet. Det jeg har laget er dette! Ok, greit, det er ikke så dritt. Ok, greit, det er dritt. Jeg prøvde i hvert fall, det må dere også. Bare prøv, og så tagger dere Kickers, og så liker de bildene deres hvis det er bra og bedre enn mitt, og det antar jeg at det er. Ok, da beveger vi oss videre til neste ting. Er det noe annet morsomt her? Åha, det her er jo collection av alle tegneseriene med Neymar. Det her må jo bare stå på hylla. Ok, da har vi ikke så mye igjen. Vi har da to Kickers-pakker. Det blir da brukt i Aguhiro på da lørdag. Jeg vet, det pleier å komme på fredager, men denne gangen kommer det på lørdag. Hvorfor det, Randulle? Jo, fordi det er vlogg av Oddcamp i morgen. Yes, da skal vi face-swappe med Neymar, gutta, og jenter, hvis det er noen jenter som ser på. Så her har vi da Junior. Nå er det på tide å face-swappe, gutten min. Der har vi... Åh, det der ble bra, det der ble faktisk sykt bra. Se på det der. Ok, greit, trynet mitt er ikke så bra, men jeg smiler denne gangen, og det er ikke så ofte at jeg smiler. Men folkens, jeg håper det likte dagens Kickers pack-opening. Det var da en hel del mye moro ting i denne Neymar-pakka. En liten update er at jeg har bestilt en ny PC. PC min er kunk, så det kan muligens hende at jeg klarer å redigere det på denne her. Men jeg skal ikke skravle så mye om sånne tekniske ting. Jeg kommer bare til å si mitt navn har vært Randulle, ditt navn har vært Legende, og vi snakkes i morgen med en helt ny vlogg. Cheerio!